Hei folkens, og velkommen så masse tilbake til en ny video. Herregud, jeg er så gira i dag, for i dag skal jeg nemlig unboxe en pakke. Jeg har nemlig kjøpt litt på Colourpop. Vi har fått ganske mye i denne lille boksen her, for dette er en del ting oppi her, for å si det sånn. Jeg kjøpte nemlig denne produkten her på Black Friday, og det er jo nesten 2 måneder siden, så herregud, det har tatt så lang tid. Ok, er dere klare for å se? Ok, jeg er så gira. Dere kan se litt hva som er oppi her. Det er da 5 øyenskygger, 3 leppeprodukter, 1 concealer og 1 øyenskyggepalett. Så det er en god del ting. Jeg tenker jeg skal selvfølgelig prøve de på her på kamera med dere. Jeg tenker først nå gjør en unboxing og liksom viser dere hva jeg kjøpte. Og så etterpå skal jeg vise hvordan, altså når jeg prøver ut produktene for første gang, hvordan jeg liker det og sånne ting. Så vi får se på denne concealeren. Jeg har hatt så mye bra om den. Det der er da No Filter Concealer fra Colourpop. Det er fargen Fair 5. Og jeg tenker det er alltid bedre å gå litt for lyst enn for mørkt uansett, så det tenkte det gikk sikkert greit uansett. Her ser dere da fargen. Fargen ser jo ganske lys ut, men som sagt, jeg synes det er bedre at den er for lys enn for mørk. Virker ganske sånn matt i konsistensen. Sånn velvety. Jeg tror den kan blende seg fint inn i hudfargen min, den fargen. Men jeg skal som sagt prøve den etterpå. Veldig gira på den. Jeg har hatt veldig mye positivt om den. Det er veldig mange som elsker denne concealeren, så jeg har høye forventninger, og jeg håper den er bra. Og så kjøpte jeg, skal vi kanskje bare ta leppeprodukterne, og så har vi bare øyenskyggene til slutt. Så jeg kjøpte da 3 leppeprodukter. Jeg følte at jeg kjøpte flere, men tydeligvis ikke. Jeg er tydeligvis litt mer bananas på øyenskyggene. Men jeg kjøpte tydeligvis 2 glossy lip og 1 matt. Jeg var egentlig veldig gira på å teste ut de satin lips, for jeg har vært veldig mye bra om dem, men tydeligvis kjøpte jeg ikke den. Alle denne her er i sånn collabs med forskjellige youtuberer, som er veldig, veldig, veldig kult. Og den første jeg kjøpte er den jeg er mest gira på. Og alt. Helt siden jeg så Jaclyn Hill brukte denne her for en video for kanskje 1 år siden. Jeg var helt obsesst fra sekundet jeg så hun brukte denne leppefargen. Dette er da Ultra Matte Lip i Alex Ren kolleksjon. Og denne fargen her heter Little Weapon. Og gud, denne fargen her er alt. Det er den fineste fargen jeg har sett i mitt liv. Og jeg føler bare denne her er, han er så fin. Han er så perfekt. Åh, den er så sykt sånn bright. Sykt sterk farge. Han er rød, men han har på en måte en del rosa i seg. En sånn rosa-rød. Du, denne her er vanskelig å forklare, denne fargen her. Jeg gleder meg bare så til å få denne på og teste den ut. Gleder meg. Den andre som jeg er mest excited nesten av alt jeg har her, dette her er da I Love Sarahi. I Love Sarahi, jeg vet ikke hvordan man sier det. I hvert fall Karen her på YouTube. Hun har lagt en lipgloss. Hun har lagt en del produkter med Colourpop. Men jeg var veldig interessert i å prøve den lipglossen som heter Curvy. For hun har de mest perfekte glossy leppene hele tiden. Sånn nude glossy lip. Jeg synes det er så fint. Og denne her ser bare så fin ut. Jeg tror dette her er akkurat min type farge. Sånn, jeg tror dette kommer til å bli en ny favoritt. Og fargen var rett og slett helt perfekt. Det er akkurat sånn farge jeg liker. Så den siste jeg kjøpte var da Ultra Glossy Lip i Aquarius. Som er da Kathleen Lights sin farge. Jeg trodde jeg kjøpte denne i satin lip, men jeg kjøpte den tydeligvis i glossy lip. Det er noen problem. Han ser veldig fin ut. Jeg har hørt veldig mye bra om denne lipglossene fra Colourpop, så det gjør egentlig ingenting at det er 2 stykker. Sånn ser da Aquarius ut. Og så er det over til øyenskyggene. Jeg vet ikke om jeg skal... Kanskje jeg bare tar palettet først, for jeg kjøpte jo nemlig et øyenskyggepalett. Colourpop har jo kommet ut med masse forskjellige øyenskyggepaletter, men det var dette her jeg var mest interessert i. Dette heter Yes Please. Åh, det er så kul! Jeg elsker pakningen. Så fin palett. Helt sånn knallgult. Oi! Ok, så når jeg tar ut palettet, så er det kvitt. Det visste jeg faktisk ikke. Og så står det Cute AF. Så her har dere da øyenskyggene, og de er så fine. Jeg kjøpte den her fordi at dette skal være en sånn dupe til det der Natasha Denona Sunset-palettet, som er så sykt dyrt, men sykt fint. Nei, åh, det var sykt fint. Jeg elsker at de har den gule. Jeg synes det bare gjør palettet enda gøyere. Og veldig mye fine farger. Vi swatcher litt her rød. Jeg prøver meg på den gullfargen. Sånn er den swatcher. Vi kan kanskje ta swatcher den gule. Ikke peiling hvordan look jeg skal gjøre etterpå. Og så tar vi den deilige varme brune her. Den ser veldig pigmentert ut. Ok, den var pigmentert. Så her ser dere bare litt sånn veldig kjapp swatching. Jeg synes når jeg bare swatcher dem, synes jeg de minner veldig om Kylie sine øyenskygger, som jeg synes er ganske gode. So far så virker de veldig bra, og jeg gleder meg masse til å teste det ut. Og så til de Super Shock øyenskyggene. Jeg kjøpte da som sagt 5 forskjellige, og jeg er så gira på å endelig swatche dem. For dere som har fulgt meg i stund, så husker dere kanskje at meg og Selina hadde sånn make-up swaps før. Da vi liksom swappet produkter med hverandre, og da husker jeg at det var en gang jeg fikk prøve ut noen Colourpop øyenskygger. Jeg ble veldig imponert over dem, jeg synes de var super gode. Så jeg husker at det var en farge som jeg likte veldig, veldig godt, så jeg kjøpte den nå.
Og det er den fargen som heter Blaze, og denne her er i kolleksjonen med Catherine Knight. Og den husker jeg bare var så fin, så jeg er så gira på å liksom endelig ha den selv. Det er på en måte en brun med masse sånn gull glitter og skimmer i. Sånn her ser da Blaze ut. Og så har jeg, kan bare vise den andre fra Kathleen Lights. Dette her er Telepathy. Denne her heit sin er så kom ut med den, så har jeg hatt lyst på denne fargen. Her ser da Telepathy ut, og det er en sykt fin sånn gul-grønn farge. Jeg synes den fargen er så utrolig fin. Wow. Åh, den var dritfin. Ok, så de swatcher i hvert fall superfint, så jeg er veldig gira. Så nå har vi da to fra Laura Lee sin kolleksjon. Jeg synes den var så fin, det er en sånn glittrete skimmerfargen, og jeg er bare så gira. Jeg tror jeg skal ta den fargen jeg er mest gira på først. Den heter Ritz, og oh my god, det er bare den måtte jeg ha når jeg så den. Jeg føler liksom at den Colourpop-fargen er ganske god med glitter, så det liksom, har en god følelse. Kan man si. Ja, så denne her har basically nesten bare glitter i. Og det var jo dritkult. Sikkert dritfint på liksom på toppen av andre øyenskygger. Og for å få litt ekstra sånn skin og skimmer. Den var så fin. Og så har jeg min annen jeg er super gira på. Denne her, skal vi se hva den heter. Piney heter den. Og denne her ser så sjukt fin ut. Her så har dere de fargene. Super fine. Herregud, jeg har en te, jeg glemte jo den helt vekk. Dette er en av de bare vanlige øyenskyggene fra Colourpop, og denne her ser superfin ut, denne her også. Hva er det den heter? Jeg lurer på om det var en av bestselleren der, så jeg ville bare teste ut. Sequin heter den, men den kom dessverre. Det er litt kjipt at den liksom kom sånn. Han ligner egentlig litt på den siste swatchen. Han var ganske annet. Ok, wow. Ok, den siste der var alt. Jeg tror jeg skal zoome litt inn, så dere kan se litt nærmere. Det ser veldig fint ut, så jeg sånn har på en måte sett nå. Så vil jeg si at noen av høydepunktene til Colourpop er det en super sjokk øyenskyggene, for de er så sykt kule. Og de har liksom så mye glitter og shine i seg, og jeg gleder meg bare til å prøve dem på øyelokk og sånt. Så gjør det rett og slett den unboxing-delen av denne videoen her. Jeg er så langt super fornøyd med denne produkten, men jeg må jo selvfølgelig prøve dem på ansiktet, og det skal jeg selvfølgelig gjøre nå. Ok, så nå har jeg fjernet sminke, og jeg har tatt på foundation, og jeg har fortsatt bryn på, for dette er jo ikke noe fra Colourpop som jeg skal prøve. Så det første jeg tenkte å prøve er da No Filter Concealer. Denne her har jeg hørt så mye bra om, og jeg er veldig, veldig, veldig spent på den. Den har en veldig fin applikator, minner veldig om den fra Bare Mineral, som er min favorittapplikator. Så jeg tror bare rett og slett vi prøver å ta den på, rett og slett. Fargen er veldig lys. Jeg liksom ikke hvor mye jeg skal ta av den. Det er kanskje litt mye. Det er sånn her jeg pleier å bruke concealer, så forhåpentligvis så funker det. Så nå har jeg lagt på concealeren. Jeg synes egentlig fargen ser ganske grei ut, så nå tenker jeg bare å blende den ut. Jeg tror ikke jeg hadde trengt så mye concealer. Den ser egentlig ganske fin ut på. Blir ganske matt under øynene, men ikke tørr. Jeg tror som sagt at jeg la litt for mye concealer. Jeg er litt mer vant med litt lettere concealer, som gjør litt mer glød. Så dette var nok litt mye. Og det er sånn at en gang jeg starter å blende, så tenker jeg sånn, shit, dette her blir cakey og mye. Men jo mer jeg på en måte blender du, det er jo finere å bli det. Som dere ser, så er den veldig pigmentert, sånn som når jeg la det her. Så blir den definitivt, altså den lysner definitivt opp, noe som er veldig bra. Det var en veldig unik konsistens i forhold til det jeg er vant med. Denne her var mye tjukkere. Han er kanskje lik denne, jeg har jo ikke prøvd denne Shape Tape som alle har prøvd fra Tarte. Sånn som folk forklarer den concealeren, så minner denne litt om den, for denne her er veldig sånn, legger seg på en måte matt. Ok, den var faktisk sykt fin, og han lysner veldig fint opp. Jeg tror bare jeg skal prøve å bake litt nå. Til baking så bruker jeg bare CoverFX sitt Perfect Setting Powder. Jeg tenkte bare jeg skulle filme dette her, i og med at det har litt å si hvordan concealeren ser ut med baking på der på. Så jeg tenker hvis denne her ser fin ut med baking, så er det et pluss. Så jeg bare legger litt av det pudret, presser det under øynene. Jeg ville ikke lagt for mye baking på der med denne concealeren, i og med at da tror jeg kanskje det kan se litt tørt ut. Det ble liksom ganske matt nå. Og så er det da tid for det som jeg i hvert fall er mest gira på, tror jeg. Det er nok øyenskyggene. Jeg har ikke på en måte planlagt noe look eller noe. Jeg tenker bare at jeg tar og leger meg litt med fargene. Og da går jeg selvfølgelig inn med dette her palettet her. Yes Please palettet. Og bruker i hvert fall de matte fargene og sånn. Så nå har jeg akkurat påført litt øyenskyggeprimer. Så da tar jeg bare den lyseste fargen i palettet. Og så bare sette øyenskyggeprimer. Jeg har aldri i gang prøvd, som sagt, Colourpop øyenskygger. Så dette blir første gang jeg prøver denne formulaen til Colourpop. Jeg tror kanskje vi prøver den gule, bare for gøy å faktisk gå inn med den som den første sånn crease-fargen. Tenker bare at den kan være med å liksom varme opp looken en del. Bare legger den her liksom først.
synes egentlig den fargen der blandte seg veldig fint. Og var pigmentert, og ja, den fargen var definitivt veldig bra. Da tenker jeg kanskje at vi går inn med den fargen her, som er litt sånn peachy brun. Veldig fin farge. Denne fargen blendte seg superfint. Så går vi inn med den varme brun fargen her. Den fargen også var superlett og veldig pigmentert, den fargen her. Veldig god kvalitet, ingenting å si på det. Sånn som dere ser her, så har den jo en del fallouts, sånn rundt øynskyggen. Men det er jo bare å gjøre sånn. Så er det vekk. Så jeg personlig ser ikke på det som noe stress. Men da vet du i hvert fall det, hvis det er noe du synes er irriterende, så kan denne paletten en del fallouts. Men jeg personlig synes ikke det var noe problem. Så tenker jeg mye inn med den mørkeste fargen i palettet, som er da den mørkebrune her. Den var veldig fin og pigmentert. Og den legger jeg på en måte litt sånn, drar den litt sånn ut, sånn på en måte, ikke som en... På en måte der du ville lagt eyeliner, bare litt mer messy og med en litt større kost. Sånn, og så tar jeg den bare bitte litt opp i global. Bare for å markere opp globalinne litt mer. Fargen har veldig lite fallouts, så jeg ser ingenting fallouts under øynene. Noe som jeg ser på som et veldig stort pluss, for det er veldig irriterende sånn at dette masse skyggen er sånn. Men jeg synes egentlig det blendte seg ganske fint i øynskyggen, og... Jeg må si at jeg er ganske imponert, faktisk. Jeg må si at jeg har absolutt ingenting negativt å si om dette palettet så langt. Jeg ble faktisk ganske positivt overrasket over det. Jeg synes dette blendtes ut like lett som mine andre øynskyggepaletter. Jeg synes det var et veldig fint setup. Jeg elsker at det på en måte alle fargene gir litt mening. Det er ikke noen sånn en random farge her. Her passer alt sammen, og jeg synes det var et veldig fint palett. Sikkert veldig greit å reise med, siden det er ganske lite. Kan vi gå for den? Den er litt kul den der. Jeg hadde bare litt lyst til å bruke to. Hvis jeg skal bruke to, så føler jeg kanskje jeg bare bruker den her to, for dette må det høre litt sånn sammen. Og da får jeg liksom tatt to flue i en smekk, you know. Så jeg tenker jeg tar Heini fra Laura Lee-kolleksjonen, og Sequin, som er fra deres vanlige kolleksjon. Så jeg går først inn med Sequin. Det er absolutt veldig fint, liksom skimmer. Og jeg elsker liksom den effekten som Colourpop øynskygger gjør. Jeg føler liksom at det er ingen andre øynskygger som gir den samme looken. Og jeg synes det er skikkelig fint, for dette er på en måte, det er liksom glittrende, men ikke for mye. Skjønner dere? Ser dere det? Tror jeg prøver med den Heini på toppen. Ja, de to var super fine. Ok, jeg synes faktisk det passte ganske fint til denne looken. Jeg følte det bare gjorde seg skikkelig... Skikkelig fint. Jeg elsker akkurat den type shine som den ga. Tror nok ikke du hadde trengt på en måte begge øynskyggene. Jeg synes de så ganske like ut på, men de var dritfine. Så nå skal jeg bare gå og ta så full for øynene, og så kommer jeg tilbake og viser dere leppefargen. Ok, så nå er det endelig tid for å teste leppeproduktene. Jeg er super spent på den her. Jeg tenker at jeg går inn med den lyseste først, bare for å teste den ut. Og det er da lipglossen til I Love Sada He. Og denne her fargen her heter Curvy. Sånn her ser da lipglossen ut. Jeg synes pakningen og alt på den er superfin. Jeg skal vise hvordan så på uten noen ting på leppen. Jeg tenkte da viser det mer tydelig hvordan fargen ser ut på. Så jeg tenkte vi bare tar den på med en gang. Så det var definitivt en veldig fin lipgloss. Konsistensen var litt sånn... Minner meg litt om Bare Minerals lipglossene i konsistensen og pigmentasjonen. Veldig deilig og mjuk på leppen. Jeg synes fargen var superfin. Akkurat sånn type farge jeg liker. Jeg tror denne kommer til å bli mye brukt over mine forskjellige nude-leppestifter. Og ja, jeg synes den var kjempefin. Så er det da tid for å prøve den andre lipglossen. Dette er da Aquarius. Og denne her er da en farge som er i collab med Kathleen Lights. Og hun har jo Aquarius i både matt og satin. Så det er veldig spennende. Så nå har jeg den i gloss, og den ser veldig fin ut. Sånn her ser Aquarius ut på. Den var ganske mye mørkere enn jeg så for meg. Eller, han er nok mørkere enn jeg på en måte er vant med i lipgloss. Han er ikke mørk, men han er liksom... Han er sånn mavi-rosa. Veldig fin farge. Jeg synes egentlig den var veldig fin og veldig sånn... Litt sånn frisk i fargen, og veldig komfortabel igjen. Og jeg synes den var superfin. I like it. Og så til den fargen som jeg tror jeg er mest spent på, og det er da Ultra Matte Lip i Little Weapon, som er da i collab med Alexis Ren heter vel. Og denne her er bare så utrolig kul. Så den er jeg superspent på å ta på nå.
Så da har jeg fått på meg den siste fargen. Jeg synes denne her er så fin. Jeg synes den var veldig fresh, veldig fin farge. Jeg er godt fornøyd med den. Jeg glemte å bruke den litt mer sånn mot sommeren. Den blir litt brunere og... jeg synes den var superfin. Og det er jo en ultra matte lip, men jeg synes egentlig den var ganske komfortabel. Jeg føler jeg har hørt at jeg ultra matte er så sykt tørre, men jeg synes egentlig denne var veldig grei og fin på. Ser fin ut på leppen, var pigmentert og grei, og hadde fin applikator og alt det der, så jeg var i hvert fall veldig fornøyd med den. Jeg var veldig fornøyd med alt jeg prøvde i dag. Jeg er så glad for at det var ingen produkter som jeg ikke endte opp med å like. Concealeren var supergod. Øynskyggepalettet ble veldig overrasket over. De to Super Shock øynskyggene som jeg brukte var kjempegode. Alle leppeproduktene var veldig fine. Så jeg er så glad for at jeg elsker alle produktene, og jeg kommer faktisk til å kjøpe enda mer på Colourpop. Det var rett og slett denne videoen her. Jeg håper virkelig at dere likte den. Jeg synes det var en koselig video å se på, og jeg ble litt sånn sminkinspirert, og jeg liksom bare savnet litt å lage denne type videoen, altså sånn unboxinger og litt mer sånn sminke. Altså jeg føler at det blir mindre og mindre liksom hauls og unboxinger og liksom tutorials og sånne ting på YouTube, men jeg synes det er så gøy og koselig, så jeg håper at dere jo synes det, for jeg vil i hvert fall ikke slutte med det. Jeg synes det er veldig gøy å liksom legge ut sminke ting på YouTube, og det er, som dere alle vet, min store passion og lidenskap. Love it! Jeg må bare si tusen takk for at du så på videoen. Jeg håper at dere likte den. Hvis du likte videoen, så husk å gi videoen en tommel opp. Husk å abonner på kanalen min hvis du ikke allerede gjør det. Så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Ha det bra!